Ja, velkommen til Vertex Show. Jeg skal se litt på å lage en liten gearbox. Så jeg starter bare opp Vertex Show her. Og sett på ut et punkt i origin. Selekter det. Vertex select. Og må vi bestemme oss for en modul. Vi kan kanskje bruke modul 4. Så da hvis pinner vi diameteren med, og så bare multipliserer 4 med antall tenner. Og vi kan ta for eksempel 72 tenner på det store, og halvparten 36 tenner på det minste. Vi begynner med å lage det store da. Da blir altså diameteren vi skal ha 72 ganger 4, 288, og radiusen blir da 144. Bare sett B72 som sirkeldivisjon. Trykk enter på tastaturet. Og 144 som radius. Bare klikker vi her i det vinduet der vi vil ha planer på den. Og da ser vi det blir veldig lite når vi må tegne profilen av selve tanna, og da kan vi bare skalere opp alt sammen. Select all face, og så bare skalerer vi det litt opp her. Skaler X og Y på X og Y-planet. Og vi kan selekte point. Ja, det er allerede selected center point, så vi kan bruke det selected point som origin for skaleringen. Og så bare klikke inn. Ja, jeg kan ta det enda litt mer. Og så kan vi bruke den move der nederst. Da kan vi bare bruke biltasten på tastaturet til å flytte oss, så vi ser. Men nå ser vi at vi skal reflektere. Vi tegner bare halvparten av profilen og tanna, så reflekterer vi. Men da må vi dreie hele hjulet litt, sånn at det blir midt, at Y-aksen der kommer midt mellom. Så bare flytte det tilbake igjen. Og så må vi dreie hele hjulet, og hvor mye vi skal dreie, da prøver på halvparten. Det blir altså da 360 delt på 72 er 5, så vi må dreie det 2,5 grader. Da. Bare rotere rundt sett, og rundt point 000 og 2,5. Rotate, sånn. Og da kan vi flytte ned igjen. Ja, da kan vi tegne profilen der. Bare la en sånn enkel profil her. Select til vertexen. Og reflekter rundt horisontalt. Sånn.
tar vi med disse punktene her, og select med klokka eller mot klokka. Og trianguler polygon points. Så. Unselect vertices av vertices. Og nå kan vi bare da flytte det opp igjen. Og vi kan skalere den ned igjen. Select on face og skalere. Det er halvparten da. Ja, vi må select point dem. Seleksjonspoint. Eller skaleringspoint. Ja. Og skaler. Så. Og da kan vi kopiere den profilen rundt sirkelen. Bare klikk opp, select group. Sånn. Og jeg kan unselect alle vertices. Og da er vi klart til å rotere det. Og kopiere og rotere det. Det blir 5 grader da for hvert step. Og copy. Men for å unngå å klikke 72 ganger rundt her, så kan vi høyreklikke på den rotate, og så velge repeat. Og så, ja, vi kan ta 70 og ta den siste manuelt. Da ser vi at vi ikke lager for mange. Sånn. Og så en til. Der, ja. Sånn. Da har vi fått laget det store tannhjulet med modul 4. Og lager vi det, kan vi bare, ja, nå kan vi kopiere den profilen av tanna, kan vi bruke den på den minste også. Vi bare select en profil der, og så kopiere den. Duplicate, selected paste. Og jeg kan flytte den litt unna da. Sånn. Og så kan vi flytte unna det store tannhjulet. Select multiple paste. Bare kan vi flytte unna litt. Vi kan flytte på x-aksen da. Vent. Ja, nå ser vi ja, akkurat når det triangulerte der, så ble det tatt kopi av de vertexene, så de originale vertexene, de står igjen der. Men ok, da kan vi jo også bruke de da. Men da skal vi lage det minste tannhjulet da, og da må vi sette ut et point i origin igjen. 0, 0, 0, 0, make point, select point, og diameter
Meteren blir da, vi skal ha 36 denne på det, 72 delt på 2, 36, så 36 ganger 4, modul 4, er 144, halvparten av 144 delt på 2, er 72, så radiusen blir 72 da. Og når man skal ha 36 divisjoner, skriv 36, trykk enter, og så 72 som radius. Bare klikk. Der. Nå må vi rotere det der også. Vi ser vi må ha en sånn segment som ligger horisontalt på toppen der. Så vi må select group, select det, og rotere. Og hvor mye må vi rotere det da? Det er så 360 delt på 36, 10, så det blir 5 grader. Jeg skal rotere det med. Og ikke ha copy der. Sånn. Og ja, nå vet vi jo at den ligger, de punktene der, de kan vi bruke som profil. Så vi kan flytte de ned, og selekter vi bare, men vi må da kalkulere avstand, så vi må ha de nøyaktig på, så at de kommer nøyaktig på rett plass. Vi selekter da bare et point, den nederste der, og så hold ned skift, og selekter det pointet der. Kalkulerer vi distansen der, 74,54. Og i og med det at vi vet at den ligger, vi har samme modul på den minste også, så da vet vi at det ligger loddrett ovenfor der, så da kan vi bare enkelt bare skrive en verdi for den vektoren, retningsvektoren som vi skal flytte langs. Det blir 0 på x og 1 på y og 0 på z. Huka for move along normal, og da skal vi lengden, det blir altså den distansen mellom den punktene der, bare slik copy der, og så move igjen, og så lim inn. Da har vi den distansen vi skal flytte på, og vi skal flytte vertex, og vi må selekte alle de vertexene vi skal flytte, og bare flytte mye ned da. Ja, vi må ha minus igjen. Flytte nedover. Så, der kom det på rett plass. Nå må vi triangulere de. Sånn. Og unselect alle vertices. Og da kan vi bare rotere de rundt til minste tannhjul. Rotate, point, copy, og ja, det blir 10 grader nå da. Skal rotere med, ja, 36, det går å gjøre manuelt. Bare klikkinga for hver tann, sånn. Ok, så har vi fått laget 2 tanner da. Ja, det er jo bare et plan foreløpig da, men så nå kan vi selge, vi kan
klikker på den Move, og så mover vi litt, så vi bare bruker piltasten på tastaturet. Selekter vi det store tannhjulet der. Multiple face, bare drar en sånn seleksjon rundt hele. Og så bruker vi Move igjen, og Move... Nei, det har vi ikke behøvd, men vi kan sette... Nei, det gjør vi ikke. Vi kan bare flytte den og ikke mye ballong normal, men vi bare flytter det på x-aksen minus 50, 0 på y og 0 på z. Og vi skal flytte face. Sånn. Bruk litt mindre verdi nå, minus 5. Nå ser vi at en tann treffer akkurat den på toppen av den andre tannen, så eller på det andre tannhjulet, så vi må rotere det da. Og her hadde vi altså 72 tenner og 5 grader imellom hver, så vi må rotere det 2,5 grader for å få det til å passe imellom der. Vi kan selekte unselekte der, og så selekte det centerpointet der, så vi skal rotere rundt. Og så selekter vi multiple face igjen. Ja. Sånn. Så skal vi rotere det 2,5 grad. 2,5. Og ja, når vi selekter et point, så nå kan vi klikke på den knappen der, så får vi sette inn verdiene for den posisjonen på den centerpointen. X er 100. Der skal vi rotere rundt. Og ikke copy, vi skal bare rotere. Og rotere. Sånn, der. Og da kan vi flytte det litt lenger inn mot det minste. Ta minus 1 da. Ja, der skal vi vel ha. Ja, det er forhold. Og da kan vi gå på vertices, og så remove multiple instance of vertices with same posisjon. Fikk vi tatt bort 1512 punkter. Og vi kan ta bort den der. Delete den. Ja, kan vi bruke remove multiple instance of vertices with same posisjon igjen, for å ta bort de. Sånn. Ja, ok, da har vi fått ryddet opp i punktene og det. Så. Da skulle vi ha klart det å ekstrakte her, så vi får en tykkelse på det her. Select all face, og så bare bestemme oss for hvor mye vi vil ekstrude med. Kanskje 50. Sånn. Ok, da har vi fått en litt GUI-system. Utveksling 1-2 der. Så og hvis vi nå skulle ha printet det ut på 3D-printer, så
Ja, vi måtte da sjekke at normalen peker utover da. Select all face, og gå på make normals point outside objekt. Jeg kan sjekke det, se normalt ut igjen. Ja, det alle sammen peker ut her nå. Ja, det var en liten demo på hvordan man kan gjøre det. Okay, thank you for watching.